til lett å få server. Øtl avgrøsla av netnån, og tog nødst der ikke hos om oppledninger tog til telefonen avgrøsla. To veler til halt som passer til best av ver.fo og stånar det som brukar. Ver har tre imisk halt vi tal. Et vi trimon tøymon, et vi seks tøymon, og et vi fryer tal. Øtl haltene har oavmarska sms-nuslo og alt 3 megabyte data. Vel tøym pakka og trus kjeip. Du kan nu velja av vervøyda til å føre telefærtelefonnummer, eller kan du velja der et nytt nummer og mittelen de tøker nummerne som ro. Skal du vervøyda til et nummer, trusker du av vervøyd nummer. Og i tøyen og nyanfyrre skriver du nummer tja der inn. Trusk da votta vi sms, og du først en sms på sendende via nummeret som du så skriver inn, og så igjen trusk du av nasta. Hever du ikke å føre telefærtelefonnummer, eller vil du ha et nytt nummer, så måst du ha et ver simkort. Av ver.fo et ivligt iver kan du kanskje kjøpe deg et ver-simkort. Trusk da nytt nummer. Og i overfeltene skriver du 24-258-nummeret og stender under strikkodene av nytt simkort nytt der. Og i nyere feltene velger du der ditt nytt nummer. Skriv alle dømes noen tøl som du vil at ditt nummer skal innehalde, og om etnene vitt der, først du just til nummer som du ønsker. Nå klart at for å gjøre vi har stående der halvt. Du kan velge stående der halt og velge der nummer uten å finne der ver simkort. Du eier nå nummeret, men haltet vil ikke virke for en to hun finnes der et ver simkort og skrasett koden av simkorten til ditt halt. Av søgende personsopplysninger skrasett du det ved navnet, føringardeget og bosteg. Hever du Facebook, kan du bruke det til å rite det inn ved. Så det slipper du undan av minnes løgnjøretjater da du frem etter skal inn til ditt ver. Du kan også velge deg et løgnjør som knytt av tøyne brukere. Ditt løgnjør skal være minst 8 tegn. For jeg stålner der halt, nøyet at du godkjenner visskiftet tredjene til hver, og tøy melder vi deg til at lese deg gjøtla og er du setter flue på en vi. Du kan også her velge å få teltepost om tøyende og tilbud fra hver, tøy så kan du alltid trykke der at du alltid vet hvordan du får mest bors ur til hver. Tar du skriva tunna personsupplysningar, trusker du av knøtten nasta. Du skal nu skrasetta gjaldkorste, og du knyter at hun verhalt. Min stil. Det nøyot at peningor era gjaldkorsten og tjader, tan fyrsta i kvarju manai, for at heva et visst halt. Tar du skraset til gjaldkorst i liot. Trusker nasta, og halte tjader vir stån. Hetta kan teka enn løtu. Om du hever nytt simkorst, klost at setta det ui nu. Hever du langt sett simkort i ui, nøyet at du sløtter telefonen og tenker atter. Velkommen til Ver.